Tusen takk, Pernille, og velkommen alle sammen. Dette vil jeg si en litt stor dag for oss I Medietilsynet. Vi har jobbet lenge med å kartlegge innholdet I norske nyhetsmedier, og har mye spennende å presentere for dere, så det bare å spenne seg fast, fordi det kommer til å ta litt tid, men vi tror vi har mye spennende å fortelle. Og så det jo sånn at I det fragmenterte medielandskapet som vi står I dag, så spiller de redaktørstyrte mediene en særlig viktig rolle, og kanskje en viktig rolle enn noen gang. Vi trenger medier som velger ut å presentere for oss et bredt og samfunnsviktig og kvalitetssikret, ikke minst, innhold, som vi som mediebrukere kan stole på. Og nå har vi altså analysert 3,4 millioner nyhetsartikler som publisert I mer enn 250 redaktørstyrte nyhetsmedier, nettaviser, I 2021. Og da vår hovedkonklusjon at norske medier de gjør jobben sin. Samlet så tilbyr de et variert nyhetsinnhold av demokratisk verdi, og de ulike medietypene de utfyller hverandre. Hvilke temaer som dekkes I større og mindre grad, hvilke stemmer som kommer til ordet, og hvilke perspektiver som formidles I nyhetsdekningen, noe som vi straks skal komme tilbake igjen til. Men først må vi litt innom hvorfor innholdsmangfold I nyhetsdekningen så viktig. Det jo et mediepolitisk mål at myndighetene skal fremme god nyhetsproduksjon og et bredt anlagt offentlig samtale. Der de redaktørstyrte mediene jo en viktig del av infrastrukturen. Staten skal legge til rette for utveksling av nyheter, informasjon og synspunkter fra ulike deler av samfunnet. Og det brukes både økonomiske og regulatoriske virkemidler for å oppfylle målene om mangfold og kvalitet I mediene. En tematisk bredde I nyhetene viktig for oss som borgere. For at vi skal kunne orientere oss I samfunnet og ta egne informerte valg. At kilder fra ulike grupper, forskjellige syn og perspektiver kommer til uttrykk I mediene, har en verdi for ytringsfriheten og et velfungerende demokrati som jo statens overordnede ansvar på medieområdet. Og derfor det også viktig at vi har innsikt I innholdsperspektivet ved mediemangfoldet. Vi I Medietilsynet har et ansvar for å bidra med fakta og innsikt om status og utvikling for det norske mediemangfoldet. Og det gjør vi gjennom ulike typer undersøkelser og rapporter som til sammen utgjør det vi har kalt for mediemangfoldsregnskapet. Her belyser vi de tre ulike perspektivene ved mediemangfoldet, avsenderperspektivet, innholdsperspektivet og kanskje det aller viktigste, bruksperspektivet. I dag tema altså innholdsmangfold. Det første gang vi har kartlagt innholdet I norske redaktørstyrte medier I et så bredt perspektiv. Og til grunn for denne rapporten så ligger både stordataanalyser og noen case-studier. Vi har gjort stordataanalyser både I 2020 og 2021, og totalt så da nær 6,9 millioner artikler fra disse to årene analysert. Det som jeg nevnte, innhold fra ca. 250 nettaviser. Det både lokalaviser, nisjeaviser, nasjonalaviser og allmennkringkasterne NRK og TV2 som inkludert I det materialet. Og I tillegg så har vi gjort flere case-studier av lokalaviser, av koronadekningen og perspektivene I allmennkringkasternes nyhets- og debattdekning. Så I sum så har vi et svært godt grunnlag for å kunne si noe meningsfylt om nettopp innholdsmangfoldet. Og så rekker jeg nok bare å trekke fram et utvalg av dataene her I dag, men hele rapporten den nå tilgjengelig på Medietilsynets nettsider. Og så det også flere ting vi kunne kartlagt, så dette på ingen måte heller en utfyllende rapport. Så dette et arbeid som vi kommer til å videreutvikle fremover, og vi tar også gjerne innspill på ting som vi bør se på I neste runde. I Norge så har vi jo et godt utgangspunkt for at vi som borgere skal ha tilgang til et bredt og mangfoldig nyhetstilbud. Vi har et stort utvalg av redaktørstyrte medier, både når det gjelder bredd og nisje, ulike geografiske nivåer og på forskjellige plattformer. Allmennkringkasterne, mediekonsernene og de mindre uavhengige aktørene de bidrar på hver sin måte til avsendermangfoldet. Og de norske redaktørstyrte mediene de bygger jo sin journalistiske virksomhet på et solid og omforent presseetisk regelverk, med en tilhørende selvdømmeordning som står sterkt.
Norske medieeiere har tradisjonelt tatt stor respekt for redaktørens uavhengighet, og alt dette har I sum bidratt til at Norge over lang tid har toppet verdens pressefrihetsindeks, og at våre redaktørstyrte medier jevnt over også har høy tillit I befolkningen. I det viktige samfunnsoppdraget, som handler om å formidle informasjon, debatt og samfunnskritikk, så har også pressen selv definert sitt spesielle ansvar for at ulike syn kommer til uttrykk. Så I sum det altså et godt utgangspunkt for at norske borgere skal få tilgang til et bredt tilbud av nyheter som samfunnsviktige og dermed betydningsfulle I et demokratisk perspektiv. Så hva slags innhold tilbyr da egentlig mediene I Norge? Hvilke temaer dekkes, hvilke stemmer kommer til ordet, og hvilke perspektiver formidles? Når vi nå vender blikket mot innholdsmangfoldet, så målet nettopp å belyse bredden I de nyhetstemaene som dekkes, kildene som kommer til ordet, og perspektivene som preger nyhets- og debattdekningen. Og vi skal starte med hvilke temaer norske nyhetsmedier prioriterer. Og kort oppsummert så viser analysene at innholdsmangfoldet stort, og at majoriteten av de temaene som dekkes bidrar til å dekke det grunnleggende informasjonsbehovet vi har I samfunnet. Og dette igjen jo viktig for at nyhetsmediene skal oppfylle sin demokratiske rolle. Når vi ser alle nettavisene samlet, så næring det største tema. Dette jo et stort og bredt tema som omfatter mange ting, blant annet saker om offentlig og privat sektor, om ulike markeder, som for eksempel skipsfart, dagligvare, handel, eiendom, reiseliv og hotellbransjen, landbruk ligger teknologi og saker om økonomi og produksjon og børs. Så altså et stort område, som jo noe av årsaken også til at dette blir en stor bolk totalt. Noen av de arbeidsrelaterte temaene kunne nok vært hentet ut I en egen kategori og kalt sosiale spørsmål, og dermed hadde vi fått et noe mer nyansert bilde av denne store bolken, men nå vet dere I hvert fall litt om hva som ligger da I potten næring. Så ser dere at på andre plass her, over temaene som har størst dekning, så kommer politikk. Der ligger det også mange ulike temaer som omtaler regjering, storting og partipolitikk, men også politiske områder som klima, skatt, forsvar og helse. Den høye andelen politikk bekrefter jo at nyhetsmediene legger til rette for viktig samfunnsinformasjon og en politisk samtale I den redigerte offentligheten. Så kommunepolitikk et tema som får stor plass I den politiske dekningen. Og dette igjen understøtter jo den viktige rollen som lokalavisene har for å tilrettelegge for at vi som borgere får informasjon som gjør at vi kan følge med på og delta I samfunnsutviklingen og lokaldemokratiet der vi bor. Så ser dere at sport, idrett, ligger på tredjeplass på lista her. Og denne bolken omfatter blant annet fotball, ulike typer mesterskap og så videre. Og sport jo et tema som appellerer til en bred andel av befolkningen, og noe som kan være med på å skape dette fellesskapet, som også en viktig rolle for mediene. Helse det fjerde største tema. Halvparten av dette innholdet, ikke overraskende, handlet om pandemien I 2021. Og dette kan vel også si at reflekterer den sentrale rollen som mediene har som kilde til informasjon I en krisesituasjon som jo pandemien var. Vi har analyser både fra 2020 og 2021, og vi ser at det små forskjeller mellom årene når det gjelder den tematiske fordelingen. Størst forskjellen for politikk, som var mer omtalt I 2021 enn året før, og en sannsynlig årsak til det jo at vi hadde et stortingsvalg høsten 2021. Så det sånn at det nasjonale nyhetsmarkedet det består jo både av bredde og nisjemedier. De nasjonale breddemediene, og da snakker vi om for eksempel Aftenposten, NRK, VG, TV2, Nettavisen og Dagbladet, de har dette felles at de søker å nå et bredt publikum, og dermed det jo også naturlig å forvente en allmenn profil med stor temabredde I disse mediene. Og så har vi det vi kaller nasjonale nisjemedier, som for eksempel Vårt Land, Dagens Næringsliv, Nasjonen og Klassekampen, som jo retter seg inn mot spissere målgrupper innenfor mer spesifikke samfunnsområder og tematiske segmenter. Og så det et spørsmål da I hvilken grad de ulike typer medier skiller seg fra hverandre når det kommer til innholdet.
Og mens næring, som vi så, det største temaet når vi ser alle nettavisene samlet, så ser dere her at sport det tema som dekkes mest når vi bare ser på de nasjonale breddemediene. Men så det likevel ganske store variasjoner mellom disse aktørene, og det bidrar jo også til et mangfold. Vi ser at Aftenposten utmerker seg sammen med NRK som de to nyhetsmediene med den mest allmenne profilen. Og det kan vi si fordi at det de som har den jevneste tematiske bredden. Men litt mer om dette med idrett da, så ser vi at NRK og Aftenposten skiller seg ut ved at sport ikke representerer et så stort tyngdepunkt i temabredden som hos de andre nasjonale breddemediene. Vi ser at Nettavisen og TV2 på sin side har en dobbelt så stor andel sport som det NRK og Aftenposten har. Nettavisen, TV2 og Dagbladet har det mest markante tematiske tyngdepunktet i sport, og det understreker jo at vi ser en mer populær orientert profil i disse mediene. VG har også en høy sportsandel, men hvis vi ser ut fra de fem mest dekkede temaene, så bidrar en noe jevnere temabalanse til at VG framstår med en mellomting, kan vi si, mellom en populær og en allmenn profil. Analysen viser at flere av de samme nyhetstemaene som de største i de nasjonale breddemediene, som for eksempel næring og politikk, også høyt prioritert i nisjemediene. Men samtidig så har nisjemediene andre tematiske prioriteringer enn det breddemediene har. Blant annet så ser vi at de har en større dekning av viktige temaer som markedsøkonomi, landbruk, klima, teknologi, religion og utdanning. Og på den måten så bidrar nisjeavisene til å løfte opp temaer som ellers ville vært mindre synlige i mediene. Og slike forskjeller bekrefter jo også at et bredt avsendermangfold har betydning for det samlede innholdsmangfoldet. Men så det sånn at nisjeavisene de heller ikke liker hverandre, for de prioriterer ulike samfunnsområder og temaer. Næringslivsavisene, som Finansavisen og Dagens Næringsliv for eksempel, de har den smaleste innholdsbredden, men de også de aktørene som i størst grad setter temaer som finans, børs, selskaper og teknologi på sin dagsorden. Mens Nasjonen på sin side, de har den største dekningen av temaer som landbruk og klima. Klassekampen har mest innhold om kultur, Dagsavisen har den høyeste andelen om helse, mens Dagen og Vårt Land har mest stoff om familie og religion. Og politikk ser vi også at et høyt prioritert temaområde i flere av nisjemediene, som Vårt Land, Nasjonen, Klassekampen, Dagsavisen og Dagen. Det flere redaksjoner med ulik redaksjonell profil som dekker ulike samfunnsområder, og ikke minst politikk, og det jo da noe som bidrar positivt til en viktig side ved innholdsmangfoldet, som handler om ulike vinklinger og perspektiver. Så nisjemediene i sum kan vi si at bidrar til mediemangfoldet, særlig gjennom dekninger av tema som får liten plass i andre medier. Så skal vi gå over til de lokale og regionale avisene, og der ser vi at overordnet så har disse mediene en allmenn nyhetsprofil som ligner den de nasjonale breddemediene har. Og det kan jo forklares med at vi snakker om felles nyhetsverdier her, og at man da ønsker å nå bredt ut i sine områder. Men så det likevel ulikheter i dekningen, for mens Riksavisene jo i hovedsak omtaler saker som først og fremst har nasjonal interesse, så følger de lokale og regionale mediene saker av lokal interesse. Vi ser at næring, politikk, helse og idrett de fire største temaene i begge grupper nyhetsmedier. Og de lokale og regionale nettavisene de har noe mer omtale av politikk, offentlig administrasjon, familie, samferdsel og kultur enn det de nasjonale breddeavisene har. Og det at offentlig administrasjon ser ut til å være et såpass viktig lokaljournalistisk tema kan jo skyldes at de lokale og regionale forvaltningsnivåene jo leverer sentrale offentlige tjenester til oss innbyggere innenfor sitt geografiske nedslagsfelt. Så ser vi at det små forskjeller imellom lokalavisene når vi ser det sånn i stort. Og det jo heller ikke så overraskende, for lokalavisene de har jo samme funksjon, selv om de retter seg inn mot ulike geografiske målgrupper.
Men vi ser at avisenes dekningsområde og geografiske beliggenhet påvirker i noen grad hvilke saksområder som prioriteres. For eksempel så ser vi at aviser i kystkommuner de har mer stoff om fiskeri enn andre lokalaviser, mens aviser i landbruksområder har noe mer om landbruk. Så jo spørsmålet, det temaer som i mindre grad dekket enn andre? Og når vi ser på de nasjonale nettavisene samlet, så ser vi at økonomi blant de minst omtalte temaene. Og det da til tross for at næring i sum en såpass stor temakategori. Men så det et viktig punkt, og det at selv om det skrives forholdsvis lite om økonomi i volum, så ser vi at dette et tema som får stor plass og omtales i dybdeartikler ofte, når det først skrives om eller lages saker fra dette området. Og det kan jo da tyde på at redaksjonene prioriterer å gi plass til en grundig og forklarende journalistikk om økonomi når temaet først dekkes. Men at omfanget altså forholdsvis lite hvis vi sammenligner med andre temaer. Så økonomi da et tema som blir betydelig mindre dekket enn andre. Et annet vi vil fremheve landbruk, som også får liten dekning sett opp mot andre temaer, både i nasjonale og lokale nettaviser. Og dette til tross for at landbruk jo en viktig sektor, både når det gjelder matproduksjon og sysselsetting, og det faktum at mange lokalaviser jo plassert i viktige landbrukskommuner. Og når det gjelder klima, som også får en del omtale, så det andre områder innenfor klimafeltet som får liten dekning. Det gjelder særlig omtale av grønn omstilling i næringslivet. Og hvis vi ser alle nettavisene samlet, så kommer klima kun på 25. Plass over de mest dekkede temaene. Analysene våre viser at lokal- og regionalmediene, der det noen forskjeller. For eksempel så når det gjelder aleneavisene, altså aviser som ikke har konkurrerende aviser på sitt utgiversted, de har en noe annen temaprioritering enn aviser i konkurranse. Og her ser vi størst forskjeller når det gjelder næring og idrett. Nummer 1-avisene har en høyere andel saker om næring enn nummer 2-avisene og aleneavisene, mens aviser som i konkurranse har mer innhold om sport enn aleneavisene. Og det noe som kan indikere da at idrett kan være et viktig strategisk satsingsområde i konkurransen om leserne. Og så ser vi at dagsaviser har dobbelt så høy andel om idrett som fådagersaviser, altså aviser som ikke kommer ut hver dag. Det også mer innhold om næring og helse. Og fådagersavisene de har mer innhold om politikk enn det dagsavisene har. Så her det noen sånne forskjeller. En annen ting som påvirker innholdsprofilen konkurransesituasjon og utgivelsesfrekvens. Og det da noe som også bidrar til økt differensiering når det gjelder hvilke temaer som får plass i dekningen. Vi ser at det til dels større tematiske forskjeller mellom mediekonsernene enn når vi sammenligner avisene ut fra konkurranseposisjon eller utgivelsesfrekvens. Så eierskap ser altså også ut til å ha noe å bety for temaprioriteringen her. Og da det sånn at aviser som eies av Schibsted, de har en vesentlig høyere andel stoff om næring enn aviser som eies av de andre konsernene. Og aviser som eid av Polaris og Amedia har noe mer innhold om helse enn aviser i de andre konsernene. Så vet vi jo ikke årsaken til det, men det også et faktum når vi analyserer dette innholdet. Og det viser jo også da at aviser med ulik konserntilhørighet, de bidrar på ulike måter til det tematiske innholdsmangfoldet. Dette det også mye mer detaljer om i rapporten. Det var det jeg skal innom om innholdsmangfold i et tematisk perspektiv, men så jo en annen viktig dimensjon. Det hvilke stemmer som kommer til ordet, altså kildebruken, og i hvilken grad den representativ. Og kildemangfold handler jo om flere ting. Det kan være kildenes rolle, alder, kjønn og etnisitet. Som kilde i nyhetsmediene så har man jo mulighet til å respondere på noe som skjer og være med på å gi historien et perspektiv. Og på den måten delta i å påvirke både hvordan en nyhetssak blir formidlet og hvordan den blir oppfattet. Så det med kildebruk jo også en viktig del av innholdsmangfoldet.
Vi har brukt to case-studier, så nå beveger vi oss altså fra denne stordataanalysen av 250 nettaviser til et mindre og litt annerledes utvalg, der vi har brukt to case-studier for å se nærmere på kildebruken. Den ene har sett på kildebruken I nyhets- og debattprogrammer på NRK og TV2, da utvalget gjort I 2020, og den andre har sett på kildebruken spesifikt for koronadekningen I VG, Aftenposten, NRK.no, Nordlys og Sunnmørsposten, også det fra 2020. Og så det viktig å si at kildemangfold det rommer jo mange flere faktorer enn det vi har kartlagt I denne omgangen, der vi har sett på kjønn og rolle. Og det noe som vi må se på videre fremover, hvordan vi kan kartlegge også andre faktorer når det gjelder kildebruk. Vi skal se litt på kjønn, og der ser vi at menn gjennomgående deltar mer enn kvinner, både I debatt- og nyhetssendinger hos allmennkringkasterne, som det utvalget vi da snakker om her. 6 av 10 kilder I det materialet vi har analysert menn. Likevel så det forskjeller I kjønnsbalansen innenfor de forskjellige kildegruppene. Hvis vi ser på elitekilder som ledere, posisjonspolitikere, forskere, fagpersoner og rettssystemet, så det en tydelig overvekt av menn. Og det minst balanse hvis vi ser på forskere og fagpersoner, der hele 7 av 10 kilder mannlige. Det størst kjønnsbalanse I nyhets- og debattsendingene når det gjelder vanlige folk og barn og unge, og der andelen menn på henholdsvis 51 og 48%. Vi ser at kjønnsbalansen den like skjev, for å si det sånn, I nyhetsprogrammene som I debattprogrammene, og vi ser heller ingen store forskjeller når vi sammenligner NRK og TV2. Hvis vi ser på, det ser dere ikke på foilen her, men bare kort om de analysene vi har gjort av nettavisenes dekning av koronapandemien, så det noe skjevere der enn hvis vi ser på de generelle nyhetsinnslagene på TV2, som da også omfatter en bredere tematisk dekning. I gruppen der vi har ledere, posisjonspolitikere, opposisjonspolitikere og kommunepolitikere, så det en høyere andel mannlige kilder I nettavisene enn det vi ser generelt I TV-nyhetene. Mens for fagpersoner og eksperter så det en litt høyere andel kvinnelige kilder I koronadekningen hos de avisene vi har analysert I forhold til det vi ser I TV-nyhetene. Så dette en del sånn interessante forskjeller som man kan dykke nærmere ned I. Det var litt om kjønn. Hvis vi da ser litt på kildebruken I et rolleperspektiv, så viser det seg at såkalte elitekilder kommer oftere til ordet enn det vi kaller vanlige folk. Om elitekilder, så vi litt om det I sted, så mener vi personer som sitter I maktpersoner eller som har spesialkompetanse på sitt felt. Posisjonspolitikere og ledere I privat og offentlig sektor sammen med politikere I opposisjonspartier, forskere, fagpersoner og også journalister og redaktører, de største elitegruppene på tvers av programformatene. Og når jeg snakker om disse dataene, så vi fortsatt på nyhets- og debattprogrammene I NRK og TV2. Vi ser dette elitepreget særlig på debattarenaen til de to allmennkringkasterne. Debattprogrammene har en betydelig større andel politikere som kilder enn nyhetssendingene, og også forskere og fagpersoner mer brukt som kilder I debattprogram enn I nyhetene. Ledere, som også en stor kildegruppe, ofte kilder både I nyheter og debattsendingene. Og her ser vi at NRK og TV2 gjør litt ulike valg når de velger kilder. TV2 bruker I større grad enn NRK vanlige folk, mens NRK ser ut til å gi mer plass til kilder med samfunnsmessig eller politisk makt. Hvis vi ser på koronadekningen I nettavisene, så hadde den en høy andel ledere som kilder. Cirka en tredel av kildene var da ledere. Og også politikere, forskere og representanter fra FHI og helsedirektoratet ble naturlig nok mye brukt som kilder. Og det bygger opp under at det var et stort informasjonsbehov I forbindelse med pandemien, og det økte sannsynligvis også da behovet for uttalelser fra personer som hadde ledende og faglige posisjoner. I den undersøkelsen vi har gjort av koronadekningen, og da det som nevnt VG, Aftenposten, NRK.no, Nordlys og Sunnmørsposten som inngikk,
Så har vi også sett nærmere på hvilken betydning det har for kildevalget, hvilket kjønn journalistene som har skrevet artiklene har. Og da ser vi at både kvinnelige og mannlige journalister bruker en overvekt av mannlige kilder. Men det er interessant at de kvinnelige kildene har en bedre kjønnsbalanse blant sine kilder enn det deres mannlige kolleger har. Vi ser også at når opposisjonspolitikere og mannlige ledere er brukt som kilder, så er det ofte en mannlig journalist som har laget den saken. Det var det vi hadde om kildebruk, og så er den tredje, og i denne omgang siste tingen vi har sett på, er dette med perspektiver eller vinklinger på nyhets- og debattsaker. For hvordan en sak er vinklet er jo viktig fordi det kan påvirke hvordan vi som publikum oppfatter saken, og det den forteller om hva som skjer i samfunnet. Og denne perspektivanalysen, den er da gjort på nyhets- og debattinnslag i NRK og TV2, og den før nevnte koronadekningen til NRK, VG, Aftenposten, Nordlys og Sunnmørsposten. Begge disse analysene da er gjort på materiale fra 2020. Og i analysen så defineres det fire forskjellige vinklinger, positiv, negativ, nøytral og kritisk eller undersøkende. Og det sier seg kanskje selv, men positive og negative vinklinger, i det så ligger det da at saken i stor grad belyser noe som enten er negativt eller positivt, for ja, enten det er samfunnet eller personer eller miljø eller andre ting, mens nøytrale vinklinger innebærer at saken ikke bare dreier seg om enten positive eller negative sider. Og i det kritiske eller undersøkende perspektivet så ligger det at det stilles svært kritiske spørsmål, at saken har avslørt kritikkverdige forhold eller setter et kritisk søkelys på noe som skjer eller har skjedd. Og det er også viktig å presisere at når vinklingene er kategorisert, så er det gjort ut fra hvordan saken er presentert for publikum, ikke ut fra arbeidsprosessen, for den har jo ikke vi innsikt i. Og da ser vi at samlet så hadde 1 av 10 saker i NRKs og TV2s nyhets- og debattsendinger, som da er i analysegrunnlaget, det som er kategorisert som en kritisk eller undersøkende vinkling. Og debattsendingene, der var det et klart flest innslag med slike vinklinger, 15% mot 3% av nyhetsinnslagene. Og dermed så framstår debattprogrammene som en viktig plattform for den kritiske journalistikken. Den høye andelen kritiske vinklinger er sammen med det funnet som jeg nevnte tidligere om at det er en høy andel politikere som deltar i debattene, med på da å fremheve debattprogrammene som en sentral journalistisk arena, også for å granske makthavere. Andelen kritiske eller undersøkende nyhetsinnslag, som jo da er i sum i dette materialet på kun 3%, kan jo synes å være lav. Men når vi skal tolke disse funnene, er det jo da viktig, som jeg nevnte innledningsvis her, å huske på at det kan jo ha vært kritiske spørsmål stilt også i arbeidet med saker som framstår som enten negative eller nøytrale, selv om det ikke kommer eksplisitt fram i innslagene når de presenteres. Så det er det viktig å ha med seg som et forbehold her. For dermed så kan det jo ligge mer gravende journalistikk til grunn for saker enn det som kommer fram når de presenteres. Vi ser at nøytral vinkling er det som brukes mest i nesten halvparten av sakene, både når det gjelder debatt og nyheter. Mens litt mer enn 1 av 3 saker har en negativ vinkling, og dette er omtrent likt fordelt da mellom nyheter og debatt. Og litt over 1 av 10 saker vinkles positivt. Og her ser vi en motsatt tendens enn for kritiske eller undersøkte vinklinger, ved at debatten har en klart færre positive saker enn det nyhetene har. Her snakker vi 2 mot 16%. Rapporten om innholdsmangfold viser altså at norske nyhetsmedier, vil vi si, i stor grad leverer innhold som er viktig i et demokratisk perspektiv. Og jeg har lyst til å bruke anledningen til å skryte litt da av de redaktørstyrte mediene og den jobben de gjør for at vi alle skal få viktig informasjon om det som skjer i samfunnet. For disse mediene bidrar jo, som vi nå har sett, både hver for seg, men også til sammen til det mediemangfoldet vi har i Norge. Og jeg vil vel si at bare de 2 siste årene, med de store og dramatiske nyhetshendelsene vi har hatt, der pandemien og krigen i Ukraina står sentralt,
virkelig har bidratt til å synliggjøre den betydningen disse mediene har for oss alle. Hvor leste du det? Hvor leste du det? Hvor leste du det? Hvor leste du det? Det krig om landområdene I Europa. Det også en krig om sannheten. I Russland får folk Putins versjon av sannheten. Og den alene. I Norge har vi tilgang til mange ulike nyhetskilder. På jobb I norske medier har vi uavhengige journalister og redaktører. Som trent I å sjekke kilder. Og se ulike opplysninger. Opp mot hverandre. Det gjør at du lettere kan skille sant fra usant. Norge har mange medier. Mange stemmer. Og mange kilder til informasjon. Bruk mediemangfoldet. Og gjør deg opp. Din egen mening. Ytringsfrihet bør finne sted. Ja, med dette som bakteppe så nærmer vi oss en liten diskusjon, og vi har noen temaer som vi har lyst til å snakke særlig med redaktørene om, for det jo, selv om det utrolig mye bra her, så det jo også noen punkter som det interessert å gå litt nærmere inn I. Rapporten har jo belyst noen tematiske tyngdepunkter og også noen mulige blindsoner I det norske nyhetsbildet. Så det interessant å høre litt om hvordan dette samsvarer med de temaene som mediene selv opplever at det ikke settes på dagsorden I tilstrekkelig grad. Og hva som kan gjøres for at temaer som kan være underdekket kan løftes fram I større grad. Og så det dette med kildebredde. Der det jo naturlig at lite ekspertkilder får stor plass I et stadig mer komplekst samfunn, og særlig I perioder med kriser og konflikt. Men samtidig så det jo viktig at også vanlige borgere kommer til ordet som nyhetskilder. Og så det jo dette kjønnsaspektet da. Så her ser vi jo at dette dels en skjevhet I utvalget, og spørsmålet hva som kan gjøres for å få denne fordelingen enda jevnere. Vi synes det interessant at undersøkelsene viser at journalistenes kjønn har betydning for hvilke kilder som kommer til ordet, så det interessant å høre hvor bevisst redaksjonene selv på dette, og hva som gjøres for å sikre at journalistene har en bred tilnærming I sine kildesøk. Og så har vi dette med undersøkende journalistikk, dette med vinklinger. Der ser vi jo at det perspektivet som gjelder det kritiske undersøkende lavt I forhold til for eksempel nøytrale vinklinger. Og da det jo interessant å høre hvordan mediene vurderer rammebetingelsene for kritisk undersøkende journalistikk, om det noe som får nok plass I en hektisk og krevende nyhetshverdag. Og det siste punktet vi gjerne vil snakke om dette med faren for ensretting. Vi ser jo av analysene at eierskap eller konserntilhørighet har noe betydning for avisenes innholdsprofil. Og spørsmålet jo I hvilken grad økt eierkonsentrasjon, felles innholdsutvikling og støffutveksling kan være en fare for ensretting av journalistikken. Og dette temaer som vi skal få høre fra et fint knippe med redaktører om, men først så skal vi snakke litt om innholdsmangfold fra et forskerperspektiv. Så jeg har lyst til å ønske velkommen opp på scenen Helge Sjøvåg, som professor ved Institutt for medie- og samfunnsfag ved Universitetet I Stavanger. Må jeg bare finne riktig stikkord her. Og Helle, du har jo lang erfaring med innholdsanalyser og kjenner jo dette feltet godt. Og nå ser vi av analysen vi har gjort her at de aller fleste skriver mye om næring, politikk og helse. Og sport også et tema som får mye plass. Og samtidig så det noen temaer som vi må kunne si at ser ut til å falle litt inn I medieskyggen som klima, økonomi, landbruk, teknologi og forsvar, for å nevne, tror jeg, de viktigste. Og Helle, du overrasket over disse funnene, eller samsvarer de I stor grad med tidligere innholdsanalyser, sånn som du ser det? Ja, jeg synes at denne rapporten viser mye av det samme som jeg har funnet I mine undersøkelser. Jeg gjorde jo en ganske stor innholdsanalyse av mediemangfold I Norge I sånn prosjekt fra 2014 til 2018, og så leverte jeg også en rapport om innholdsmangfold til medtilsynet I 2018, så det blitt på bakgrunn av det at jeg kan si noe om denne. Da. Og det mye som samsvarer med de analysene som gjort før av mediemangfold I Norge, både med innhold og kilder.
Jeg synes det viser at det er godt med innholdsmangfold I norske medier. Det vi har et veldig mangfoldig medielandskap I Norge. Så jeg synes at jeg ser at det bra med på en måte, stabilitet da, I innholdsmangfoldet I norske medier. Så mye likt som det man har funnet før, og noe til og med litt bedre. Men disse temaene da, som dekket I mindre grad, det noe overraskende I det, synes du? For eksempel at klima, som ja, I hvert fall vi kanskje tenkte at ville hatt større plass, så langt nede på lista? Ja, altså det tror jeg vi har funnet før også, da, at de type tematikkene som ikke kommer så godt fram nå, de pleier på en måte å være relativt underdekket. De har på en måte en naturlig forklaring, for det relativt sånn langsiktige tematikker som krever mye dybde og arbeid. Men burde det hatt større plass når vi vet hvor viktig det både for hver og en av oss og samfunnet som helhet? Ja, altså det som man kan si om det er at mange av de temaene som ikke får så mye plass I pressedekningen tema som får veldig mye offentlig støtte, for eksempel. Landbruket et av de, NAV og liksom, sosiale tjenester pleier også å havne litt I skyggen. Og forsvar og sånne ting, og det samme gjelder teknologi og klima, som ganske store på en måte, samfunnsutviklingsområder, som en skulle sitt bedre dekning av, ja. Og så viser jo kildeanalysen at det fortsatt en noe skjev kjønnsbalanse, både I debatt og nyhetssendinger, som det vi har analysert på dette området, og vi ser at disse elitekildene kommer oftere til ordet enn det vi må kunne kalle vanlige folk. Dette også et bilde som du kjenner igjen fra tidligere undersøkelser? Altså det en av de tingene jeg tror det har vært forbedring på, for det ser ut som det bedre representasjon av vanlige folk. Selv om det skjevt, så det I hvert fall blitt bedre. Det blitt bedre, ja. Og når jeg gjorde mine undersøkelser, så var det 33% kvinnelige kilder I mediene I 2018, og nå det 39-40, så det en forbedring der. Og det også på en måte har naturlige forklaringer, at journalister de skal liksom stille makt og til ansvar, så når det snakk om saker hvor det faktisk et yrkeshierarki, så reflekterer ofte kildebruken det hierarkiet som I yrket, og hvem som ansatte på toppen, og hvem som har lederansvar. Men betyr det at du tenker at det noe det ikke så lett å gjøre noe med, at sånn må det være? På altså, måte? Journalister fullt I stand til å ha kjønnsbalanse I sin kildebruk når det snakk om kategorier som ikke har dette yrkeshierarkiet. Når de snakker med vanlige folk, så det 50-50. Sant? Så de kan dette her. Så det noen strukturelle utfordringer, tror jeg, I offentlig og privat næringsliv, I yrkeshierarkiene der, hvordan det ansettes. Og det gjelder ikke bare kvinner, men noen minoriteter. Og så det kanskje noen utfordringer med ytringsklima og debattklima, og hvordan kvinner og minoriteter kan føle seg mer utsatt. Så dette kan være en del et større bilde egentlig, ja, enn bare hvor mediene går for å hente kilder. Ja. Mm. Og kort til slutt før vi skal få opp redaktørene her. Når det gjelder dette med vinklinger I nyheter og debatter, så indikerer jo det at det kan være noe lav andel med kritiske vinklinger her. Hva dine refleksjoner rundt de funnene? Ja, dette med undersøkende journalistikk og hvor... Ja, det for meg så det på en måte forventet tall, 1 av 10. Jeg synes det helt greit. En kunne selvfølgelig ønske seg mer undersøkende journalistikk, men jeg synes at det ligger på et helt sånn akseptabelt nivå. Ofte så, og analysen viser jo også at undersøkende journalistikk blir gjort på mange av de dype temaene som liksom krever en del mer ekspertise fra journalistene, større ressurser I redaksjonen og sånne ting som det, så... Man kunne alltid sett for seg mer undersøkende journalistikk, men jeg synes ikke at det ser så ille ut. Men sånn I sum da, Helle, hva din viktigste utfordring til mediene ut fra det analysematerialet som vi har her? Hvor trykker skoen mest, ja, som du ser det? Jeg tror at noen av de temaene du har hatt oppe på skjermen her er utfordringer for alle mediene, og så fra mitt perspektiv så vel utfordringen å på en måte holde nivået oppe, og mye av svaret ligger på en måte I hvordan den fordeler støtteordningene, og at det passer på at de treffer på en måte på de strukturelle punktene der en ser at det bidrar til mediemangfoldet I Norge. Da.
Takk så langt til Helle Sjøvåg. Da kan du få lov å sette deg litt. Jeg skal komme tilbake igjen til deg litt senere før vi avrunder. Men nå vil jeg gjerne ha opp da vårt brede panel med redaktører og medieledere. Og jeg kan si hvem dere og så kan dere bare få komme og ta plass. Jostein, du kan få lov å vente litt. Men vi begynner med redaktørene. Bjørn Kristoffer Bore fra Vårt Land, og Tore Bakke Håndlykken fra VG, Helge Solberg fra NRK, og Erik Sønsterli fra Oppland Arbeiderblad. Og så skal vi etter hvert også få opp nyhetsdirektør Jostein Larsen Østring fra Amedia. Og jeg tenkte at vi kunne starte, også med dere, på dette med temabredde i den norske nyhetsdekningen. Og aller først en liten kort runde til alle. Var det noe som overrasket dere her, enten når det gjelder hva som dekket mye eller hva som dekket lite? Da kan vi bare ta runden og begynne med Erik. Jeg var først og fremst glad for de lokale medier som jeg representerer gjør jobben. At vi mer enn titlene i BA-desken og at Justin Bieber fløy over kommunen muligens i natt. Ingenting som overrasket så mye. Landbruk kjenner jeg selv på. Er et område som underdekket. Klima også på en måte identifisert som noe som vi jobber med for å knekke kodene på. Hvis det noe som skulle overraske meg, så var det kanskje at det flerkulturelle delen av samfunnet som lokalavisene og distriktene også representerer, minoritetsspørsmål, kanskje ikke på en eller annen måte kom opp, slik som jeg leste i rapporten, overrasket meg kanskje litt. Jeg føler at jeg representerer en av mange aviser som fremstår blenda hvite, hvis jeg kan bruke et sånt uttrykk. Bjørn Bore? Nei, det var jo en gledelig overraskelse. Jeg var ikke så overrasket over innholdet, men det viser jo veldig tydelig hvilken rolle det rike norske mediemangfoldet har for et tematisk mangfold, og den viser jo at vi har et sterkt mediemangfold. Og sånn sett det interessant at rapporten kommer akkurat nå, fordi det sterke mediemangfoldet vi har i Norge jo ikke noe som kommer av seg selv. Det både et resultat av et godt mediemarked, for nordmenn leser aviser, og men også et resultat av en villet politikk fra norske kulturpolitikere over 50 år, som har jobbet for å øke dette mediemangfoldet, og det har jo gitt resultater. Og akkurat nå så sitter jo Stortinget og behandler minst to saker som vil slå direkte inn på mediemangfoldet i Norge, og da det jo viktig at denne rapporten kommer og viser hvor viktig mediemangfoldet for det tematiske mangfoldet, og også det at vi har et så stort tematisk mangfold jo viktig for tilliten til mediene. Ikke sant? Hvis det store grupper som ikke føler at deres perspektiv representert i mediene, så vil tilliten til alle mediene synke. Så ingen store overraskelser, men det var jo hyggelig å kunne møtes her på morgen og snakke om noe positivt i norsk presse. Helge Solberg, NRK. Ja. Nei, men med fare for å bli for selvtilfreds, vi har noen grunnleggende utfordringer, så jeg ufattelig stolt av norsk mediebransje, den mangfoldet av lokalaviser, regionalaviser og nasjonalaviser, offentlig finansiert, privatfinansiert, som lever side om side, og som rapporten sier, leverer på det grunnleggende informasjonsbehovet i samfunnet. Hvis det to ting som jeg har lyst på å trekke fram, så det ene at aldri før så har det vært mer krevende for norske medier å nå de yngre. Dere inne på det i rapporten. Dette en fundamental utfordring. Fortsatt bruker vi som nasjon mest tid på nasjonale medier, men hvis vi ser på de under 30, så tid brukt på internasjonale medier helt dominerende. Og vårt svar på det kan ikke være som enkelte internasjonalt velger å gi opp de unge. Vi må jobbe enda mer systematisk for å være relevante for de. Og det andre jeg har lyst på å si noe om teknologi. Ny teknologi endrer samfunnet i et ekstremt tempo. Det helt gjennomgripende endringer. Vi kjenner på det i våre liv, i arbeidsliv. Det berører alle arenaer i samfunnet. Og NRK, og jeg vil også si en del andre medier, de endringene reflekterer ikke vår dekning av teknologi. Vår dekning for fragmentert og utydelig, så her skal vi ta et løft og bli bedre på å dekke hvordan teknologi, hva det betyr i samfunnet og i folks liv. Vi skal komme litt tilbake til disse underdekkede temaene, men først til deg, Tore Bakke Håndlykken fra VG. Hva tenker du det viktigste å trekke ut av dette her, og det noe som overrasker deg? Grunnleggende så det jo oppløftende, tenker jeg, som flere har vært innom her, at vi nå har en så grundig gjennomgang som
viser at vi har et bredt mangfold blant de redaktørstyrte mediene. Også sånn at vi ikke bare står og slår oss på brystet, så er det jo grunn til også å stille spørsmål om vi likevel er for like. Og jeg tenker nå går vi ut av en tid hvor vi har hatt to vanvittig dominerende saker. Vi kommer fra en pandemi, vi går over til en krigssituasjon i Europa. Og det er klart at i den perioden så er det mange journalister, i hvert fall hvis vi ser på de nasjonale nettstedene og nyhetsmediene, som har prioritert de sakene veldig tungt. Og jeg tenker at en naturlig konsekvens da er nødvendigvis at blindsonene også må bli større. Og vi skal snakke litt om disse blindsonene, for det er jo noen temaer som kommer langt ned på listen over de mest dekkede nyhetstemaene vi har vært inne på. Det her du nevnte teknologi, Helge, som et område, klima har vi nevnt, økonomi er ikke så mye dekket. Og er det mediene som ikke er flinke nok til å prioritere dette, eller kommer det fordi at publikum ikke er interessert nok, sånn at man ser at det er ikke type stoff man får lesere på, eller hva er det som gjør, tenker dere, at vi får disse, som jo er viktige områder, såpass langt ned på lista? Det er bare å hive seg på. Jeg kan jo prøve meg. Nei, altså teknologi, det har ikke vi prioritert i stor nok grad, så når vi nå skal prioritere det, så må vi bygge kompetanse. Vi må prioritere journalistiske ressurser på feltet, og naturligvis i publiseringen. De andre temaene for NRKs del, så kjenner ikke jeg meg igjen. Vi har satsa tungt på teknologi, har et bra miljø både i Bergen og i Oslo. Vi har satsa tungt på klima de siste årene, og har prioritert det tungt nå sist uka med klimatoppmøtet i Egypt. Jeg vil bare understreke at de tallene vi har sett nå, det er liksom totaliteten, og så er det selvfølgelig forskjeller også mellom enkeltmedier her, og alt dette kan jeg lese mer om i rapporten. Du var More Bjørn. Ja, jeg tror på blindsoner så er det ofte tre mekanismer som slår inn, er min erfaring. Det ene er jo at mediene dekker jo ikke helheten, vi dekker jo nyhetene. Og hvis det ikke skjer så mye på et område, som åpenbart skjer mye, så blir det ikke så mye saker om det. Og så er det jo også slik at god journalistikk genererer ny god journalistikk. Så hvis du ikke dekker noe, så er det enda vanskeligere å se nyhetene der de er. Og så tror jeg den tredje mekanismen er dessverre litt at mange bruker analyseverktøy litt feil. For det man står og ser, nei, det temaet er ikke folk interessert i, så det skal vi skrive mindre om. Og da mener jeg at du bruker analysen feil, og da må du tenke, hvordan skal vi skrive om dette viktige temaet på en måte som gjør at folk har lyst til å lese om det? For det har jeg sett gang etter gang. Jeg har jobbet mye med analyse av innhold, og folk har sagt, nei, det der, se der, det klikker jo ikke, ingen er interessert. Men når vi har gått inn og satset på det, og tenkt, ja, men hvordan skal vi dekke det da? Så ser vi at det kan være kjempeinteresse for et stoffområde alle trodde var litt dødt. Så det er viktig å tenke litt annerledes hvordan man bruker analyse. Erik, du nevnte jo selv dette med landbruk, og du leder jo en avis i et tungt landbruksområde, og sa jo selv at dere kanskje dekker det for lite. Hva kan dere gjøre, tenker du, for å få mer stoff om... Jeg tror det handler om bevissthet. Det handler om redaktørskap. Det å være redaktør er å balansere og også se det som er underdekt og gi det en plass. Landbruk er til dels komplekst. Det er ikke så komplekst å skrive at det ser ut til å bli en bra kornhøst. Men det å gå inn i de større spørsmålene som har betydning for lokalsamfunnet kan være komplekst. Dermed så handler det også litt om rekruttering og kompetanse. På en del av de andre områdene som klima nevnte jeg, det er det stor interesse for. Det er det største spørsmålet som vi deler alle sammen her. Og det å få det til faktisk å fly for å bruke et bransjeuttrykk på en god måte, det synes jeg er vanskelig å få til. Om det har sammenheng med hvordan man ser på klimaspørsmålet i vårt område, eller om det har med hvordan vi knekker kodene på det, det vet jeg ikke. Men på samme måte som jeg tror at data, analyse, kan hjelpe oss til å treffe bedre med journalistikken, bedre løse samfunnsoppdraget vårt, så mener jeg at vi kan også bruke det i forhold til å knekke kodene på sånn som klimastoffet da. Og det, jeg husker at i fjor så hadde vi en stor undersøkelse på det innenfor det konsernet som jeg er en del av, eller min avis, den avisen jeg leder, er en del av. Og med den hensikt å se hvordan kan vi
skrive bedre, hvordan kan vi løse disse tingene bedre? Og jeg tror at det en fortsatt vei å gå da, for å løfte blindsoner. Eller så for meg liksom undersøkende journalistikk, kritisk journalistikk i lokale mediene en viktig faktor. Jeg tror vi kan løfte oss mer på det, og så tror jeg det det ligger en haug av data, informasjon i et informasjonssamfunn, lokalt og regionalt i Norge, som venter på å bli tatt. Det venter at et medium tar og sorterer og setter verden i sammenheng lokalt, som ikke vi kan forvente at nasjonale medier gjør, men som vi lokalt må gjøre for å løse samfunnsoppdraget bedre. Tora, du nevnte jo, eller du stilte spørsmål ved, om blir vi for like? Og der vi ser forskjeller jo mellom breddemediene og nisjemediene, også nisjemediene imellom. Og Bjørn Bore, hvor bevisst dere på at dere som da på nisjesiden faktisk skal tilby noe annet enn breddemediene? Ja, nei, vår forretningsidé jo å skille oss ut. Og jeg tenkte jo, når jeg fikk den jobben, så kom jo folk til meg og sa at Bjørn, det blir ikke flere kristne i Norge, så du må prøve å gjøre avisa di litt mindre kristen, litt mer allmenn. Så jeg tenkte helt motsatt. Nei, vi skal gjøre det. Vi skal gjøre en enda tydeligere avis som handler om livssyn og kristendom. For i større grad å serve et ganske stort marked som der. Norge har jo to kristne dagsaviser faktisk i salen her i dag også. Vi ser jo at de små aktørene skiller seg ut, og så tror jeg en litt subjektiv oppfattelse at de store aktørene blir litt likere. Ikke sant? NRK har jo begynt med tekst, og blir jo sånn sett litt likere Akersgata i uttrykksformen, mens Akersgata begynner med TV og blir litt likere i uttrykksformen. Og kanskje Aftenposten har gått litt downmarket, og VG litt upmarket, for alle jakter de samme store gruppene av unike brukere. Så det en slags tyngdekraft fra markedet som gjør at de store aktørene blir litt likere, dessverre. Helle, du ville kommentere det. Ja, nei, altså, vi opptatt av å nå bredt ut. NRKs legitimitet avhengig av det, at vi oppleves som relevante for mange. Men jeg vil si at det en kvalitet ved det norske samfunnet, at vi har brede medier som når ut til mange med viktig journalistikk. Jeg ikke bekymret for det, at vi for like. Tora? Nei, jeg tenker jo det, når vi snakker om blindsoner, så det jo noen som styrer dekningen vår, jo også hendelser og egentlig samfunnsutviklingen. Så når vi ser på det at økonomi trekk fram som en blindsone, så jeg usikker på om det vil være likt hvis vi gjør den undersøkelsen i dag. Når vi ser at vi står i en strømkrise, energikrise, bensinprisene høye, så tror jeg nok at samtlige av oss her har prioritert det opp. Så det jo ganske mye også knyttet til dekningen vår, som styres av hendelser eller ting som skjer der ute. Ta Vanessa Rudjord som skulle åpne en skjønnhetsklinikk og snakke om kvinnehelse. Jo, så får vi øynene opp for, ja, men jøsse navn, vi må jo skrive mer om kvinnehelse dere. Så det jo noen sånne mekanismer også som påvirker. Og så det som flere sier her, i tillegg selvfølgelig prioritering. En av de tingene jeg tenker som ikke trekt fram som en blindsone, men som veldig interessant å diskutere disse dager, det jo den kritiske krimdekningen. Vi står jo faktisk der at vi ser at vi har hatt opp til flere justismord. I rapporten så ikke det egentlig trekt fram som en blindsone. Vi dekker jo krimhendelser i stor grad. Men hvis vi skal gå i oss selv og se på hvordan har vi dekket krimjournalistikken kritisk de siste årene, så mener jeg at vi har mye å gå på der. Godt innspill som vi også tar med oss til neste rapport. Vi må snakke litt om kildebruk også, og selv om analysene av kildebruk ikke på hele materialet, så ser vi jo noen klare tendenser, og ikke så mye nytt kanskje heller. Det flere menn, det flere elitekilder, og ja, hva tenker dere om dette bildet? Veldig kort, kan du fortsette med det da, Tora, så tar vi rundt den andre veien. Ja, det blir jo fristende å si et litt skytt begrep om dagen. Nå det vanlig folks tur. Nei, men det klart at det viktig at vi får inn folks hverdag, og særlig tenker jeg nå som jeg var inne på i den situasjonen hvor vi står i en økonomisk krevende situasjon, det å speile hverdagen til folk og de utfordringene som folk står i, og at de derfor blir viktigere kilder innenfor, det tror jeg veldig viktig, og det synliggjøres jo her da, at vi vekter tungt mot elitekilder, kanskje ikke så unaturlig i den pandemitida som vi sto i, hvor det var mye ekspertkilder, det tenker jeg liksom, det rimer
Men vi har i hvert fall diskutert det mye i det siste, at når vi ser på uttrykket vårt, hvor vi kommer fra pandemi, inn i krig, det mye tungt og dystert, så må vi også treffe de sakene som relevant for folk, og speile hverdagen til vanlige folk. Og så tenker jeg at det vi må diskutere enda mer, og som vi sikkert skal komme inn på, det jo mangfoldsdimensjonen her. Hvis du ser at en av tre i Oslo har mangfoldsbakgrunn, hvordan klarer vi å speile den virkeligheten i mediene? Der tror jeg vi alle ganske enige om at det for dårlig. Og det jo ikke noe vi har fått kartlagt i denne omgang, og som det også krevende å finne ut av hvordan man skal få kartlagt på en god, strukturert og systematisk måte, så det absolutt et tema som vi må komme tilbake igjen til. Men jeg har lyst til å spørre, Helge, var det overraskende, synes du, at journalistenes kjønn synes å ha betydning for kildevalget? Nei, det synes jeg ikke overraskende i det hele tatt. Og det ser vi... Men hva gjør dere da? Ja, men det ser vi på mange områder. Jeg gikk gjennom for et par år siden de sakene vi hadde hatt det siste året fra da, med flerkulturelle kilder, og det var jo helt overveiende skrevet av journalister med flerkulturell bakgrunn. Så, nei, kildebredde, det handler om særlig to ting, vil jeg si. Det handler om å jobbe systematisk med det i redaksjonsmøtene og i planleggingene. Vi teller. Debatten og Dagsnytt 18 har mer enn 40% kvinnelige kilder, det har de hatt de siste årene, og det telles og følges med på systematisk. Og så det jo dette som Tora også inne på, at vi må ha bredde i organisasjonen, og organisasjonen må speile samfunnet for øvrig. Da vil vi få, lykkes vi med en mangfoldig organisasjon, så vil vi også få bedre fram perspektivene når vi diskuterer journalistikk. Og her har vi jo særlig i forhold til flerkulturelle en stor jobb å gå, men også når det gjelder det å ha funksjonsmangfold, for eksempel i redaksjonen. Bjørn Bore, hva gjør dere for å få et mangfoldig... Nei, vi jobber jo mye med det, for vi jobber i en nisje som veldig fragmentert og polarisert. Men generelt vil jeg si at her vi ikke så flinke norske medier. Jeg mener det manglende kildebredden svekker oss både kommersielt, journalistisk og tillitsmessig. For det mange grupper som ikke ser sitt perspektiv eller sin gruppe synliggjort i mediene. Det gjør at medien som helhet mister tillit. Det også en kommersiell utfordring, for hvis du ikke har yngre kilder, så får du ikke yngre lesere. Har du ikke kvinnelige kilder, så får du færre kvinnelige lesere. Har du ikke nordmenn med innvandrerbakgrunn som kilder, så begynner heller ikke nordmenn med innvandrerbakgrunn å lese avisa di. Og så mener jeg også at det en journalistisk utfordring, for det en enorm sånn gjenbruksøkonomi i norsk presse på kilder. Altså, når jeg leser norske aviser, så føler jeg det som en karusell med de samme folka som går rundt og rundt. Jeg ser de samme navnene hver gang. Og det jo en del mekanismer som slår inn der. Da. Det ene jo at folk som kan et felt, de har jo gjerne en kilde de vet leverer raskt, da, og godt og kontrært, og ikke så nøye med sitatsjekk og sånn. Så det veldig praktisk når du har dårlig tid. Og så hvis du ikke kan det, da, du plutselig skal skrive om, for å ta et eksempel, da, så skal du skrive om krigen i Etiopia. Kan du noe om den? Kjempestor krig. Ja, hvem kan noe om det? Så går du i retriever, og så sjekker du. Og der står det navnet på en eller annen fyr som er utpekt som ekspert. Og da ringer du han. Og dette et ganske godt konkret eksempel, for det en veldig stor og viktig krig. Og der det i hovedsak en kilde i Norge som utpekt som stor eksperten, selv om det veldig mange som kan noe om det. Og det har da gjort at hans perspektiv helt enrådende i debatten, og det et journalistisk problem. Dette kanskje, Erik, et minst like stort problem i lokalmiljøet, der det færre å velge blant, for eksempel å uttale seg om lokale saker? Absolutt. Jeg kjenner meg igjen i en del av det som har blitt sagt før her. Og så tror jeg at jeg er litt enig med det Helle var i sin innledning, at dette et område som kanskje, på, i alle fall på noen områder, hva gjelder kjønn i alle fall, blitt kanskje noe bedre med årene. For jeg vet ikke, de siste 10-15 årene så har vi telt, og vi har jobbet, og vi har hatt dette på agendaen så mange ganger. Og når forskjellene der, så spør jeg meg også om det har sammenheng med litt større og dypere forhold i samfunnet. Men jeg kjenner meg absolutt igjen at det et gjenbruk, en karusell av kilder, også lokalt. Men her tror jeg kanskje at på noen områder
så kan teknologien også kanskje hjelpe oss her litt i forhold til, i alle fall, til å telle kilder. Og vi måler det. Altså, jeg vet hvor mange kvinner som leser oss, og vi har hatt undersøkelser som har gått på, fått hjelp av Amelia sentralt til å telle hvor mange kvinner og hvor mange menn, og hvor mange med, og det blir jo litt begrenset, men hvor mange med en annen minoritetsbakgrunn i navnene. Og vi slo oss på brystet, helt til vi forstod at det veldig mange kom fra fotballen, fordi det var mange med en minoritetsbakgrunn i navnet sitt som spilte fotball på Raufoss. Ok, vi kunne snakket veldig mye om kilder, men vi skal over til et litt annet tema, og da ønsker jeg velkommen opp Jostein Larsen Østring, som er nyhetsredaktør i A-media, og dermed representerer eierne her i dag. Og vi ser jo av analysene våre at konserntilhørighet også til en viss grad påvirker temasammensetningen. Og så vet vi at konsernene kjøper opp stadig flere aviser, det er felles innholdsutviklingsenheter, og det legges til rette for stoffutveksling. Og vi skjønner jo alle at dette er det klare fordeler med, men så er jo også spørsmålet, Jostein, hvor stor fare er det for at slike ting kan bidra til å ensrette innholdet i avisene? Ja, jeg vil vel si at vi har et kjempestort ansvar som eier av mange aviser for å ivareta mediemangfold. Og det er også uttalt helt eksplisitt fra i utgivergrunnlaget vårt at vi skal ivareta, respektere og ivareta hver avis sin tradisjon, identitet og sørge for at det både ivaretas på mange områder. Det handler både om innhold, men også om form, om tilhørighet. Vi eier tidligere borgerlige aviser, tidligere arbeideraviser. Vi skal sørge for at ikke dette ender opp som mer eller mindre uniformerte aviser på lang sikt. Så vi har et kjempestort ansvar for det. Men når man da har strukturer som en felles innholdsenhet som både måler hva som går og ikke går, og som har felles innholdssatsinger, stoffutveksling og så videre, i tillegg til at flere aviser stadig blir en del av disse fellesskapene, på hvilken måte kan man da, og hva gjør dere for å sikre at det ikke da bidrar til noen form for likhet eller ensretting? Noe av det vi gjør er at vi jobber ut mot hvert enkelt avis, og er veldig opptatt av at vi skal støtte hver enkelt avis sitt oppdrag, og ikke på en måte peke alle i samme retning. Da. Så siden 2018 så har det vært liksom hovedlinja vi har lagt oss på. Vi har folk som jobber ut mot direkte mot en enkelt redaktør, og bistår med støtte og analyse på det den redaktøren mener er sitt viktigste behov. Og så i tillegg til det så har vi gjort en ganske stor jobb i år. Det har alle aviser i A-media har kjørt lokale strategiprosesser, og der har vi kommet ut med helt sånn lokalt orienterte målsetninger, der enkelte aviser satser på å treffe et dekningsområde spesielt. Andre sier at for oss er det viktig å lykkes med levende bilder, og så danner vi mål og måltall på bakgrunnen av det. Så vi ønsker at hver publikasjon skal dyrke det som er viktig for dem, og understøtte det. Og så vil jeg også si at vi ser internt i tallene våre at det er ganske stort innholdsmangfold hvis du går på våres aviser. Vi har aviser med, det er store aviser som skriver 36% sport, mye høyere enn snittet her, og store aviser som skriver 6% sport, fordi at enkelte steder har du mange eliteserielag, andre steder har du kanskje mindre interessante lag. Det samme ser vi innenfor andre stoffområder også. Dere redaktører, tenker dere at den økte eierkonsentrasjonen som vi jo ser, for det ser vi når vi ser på utviklingen de senere årene, hvilken betydning har det for mediemangfoldet, tenker dere? Det går jo an å drive et konsern og ha svært forskjellige aviser. Det er jo ideen vår i Mentor Medier er jo at Morgenbladet, Dagsavisen og Vårt Land og Svenske Dagen skal ligne minst mulig, for å være ærlig. Og jeg tror det er veldig sammensatt. Det er ikke bare negativt. Altså, jeg tror ikke et innloggingsmangfold styrker norske medier. Det er veldig sunt at vi samarbeider tett om teknologi. Og så er det dessverre slik at lovverket gjør det vanskeligere og vanskeligere å samarbeide om teknologi på tvers av eierskap. Så det fører jo til en sterkere konsolidering, rett og slett. Men og stoffutveksling kan gå begge veier. Noen sier at det gjør avisene likere. Jeg tenker jo ofte at det gir avisene ressurser til å dyrke sitt mangfold. NTB er jo den eneste stor stoffutvekslingsordning, egentlig. Og den gir jo oss ressurser til å kunne dekke våre spesialfelter, og så lar vi de
dekke litt mer allmenne løpende nyhetssendelser. Men Jostein, ser du noen fareelementer eller noen ting da, hos dere for eksempel, som har så mange aviser og som har også mye felles? Ser du noe som man må være spesielt obs på for å ikke komme i en situasjon der man får likere publikasjoner? Ja, altså det at, altså jeg tror generelt kan du si at det at vi måler veldig mye, og det gjør hele bransjen, det gjør ikke bare av media, det kan, Bjørn var inne på det tidligere, det kan føre til at mange går i litt samme retninger, velger å nedprioritere områder i stedet for å ta ordentlig tak i dem. Den type ting er viktig å passe på. Og så vil jeg vel si at vi har jobbet også mye med det vi har selv sagt, at det å finne blindsoner er viktig, både for oppdraget vårt og egentlig for det kommersielle. Vi dekker utdanning og skole veldig lite, det kommer ikke så tydelig opp her, men det er et kjempeviktig område i samfunnet. Og der tenker jeg at vi også kan bidra til å dra opp den type problemstillingen, men så må den enkelte redaktør velge hva den tar videre av det. Du skal få slippe til, eller jeg vil bare få inn Erik først, for du er jo da en avis i Amedias system, og hvordan ser dette ut fra ditt perspektiv da, som lokalavisredaktør? Som lokalavisredaktør så er jeg sikker på at vi hadde hatt færre lokalaviser, færre regionaviser, hvis vi ikke hadde hatt sterke, sunne eiere og sterke medieselskaper i Norge. Jeg tror det hadde vært et landskap som hadde hatt hvite felter, om ikke akkurat som det er i USA, men jeg tror at det har styrket mangfoldet i Norge at vi har det. Så tror jeg at teknologiutvikling, økonomiutvikling, behovet for på en måte sterke selskaper som klarer den transformasjonen i en digital tid, utfordrer oss på disse sidene, og derfor så er en levende debatt både i selskapene og utenfor selskapene veldig viktig, som vi står og har nå. Og jeg opplever jo at det siste året har den debatten vært nok så levende, som også Jostein har redegjort for. Og bottom line er at samfunnsansvaret, sterke redaktørskap, måtte prege også selskapen i veldig sterk grad, slik at vi tar dette veldig viktige feltet med oss, da, sånn at vi sikrer lokalavisens posisjon som demokratibyggende, som lokale arenaer og servicefunksjoner i sine lokalsamfunn. Da er det kort Helge og Tora og Jostein, og så må vi runde av denne bolken. Ja, jeg synes jo de norske konsernene har vist at de tar samfunnsansvar og oppdatert journalistikk og det publisistiske oppdraget, og så må vi aldri være redd for innsikt. Vi må ikke la oss styre av det, men vi må. Det er bra at vi som journalister og redaktører er blitt mer innsiktsbaserte da. Og så til slutt, det handler om å ha sterke redaktører som Erik Sønstli. Og den posisjonen må vi ta, vi som er redaktører. Må gjøre jobben vår. Jeg er helt enig i at det som sies om at innsikt, det skal vi jo ikke være redd for. Men der vi nok kan bli satt litt på prøve, er jo når forsidene våre, eller og uttrykket våre, blir mer algoritmestyrte. Ikke sant? Og hvor de lokale mediehusene kanskje da, skal de bygge egne algoritmer, eller er det sentralfunksjonen som gir en algoritme? Det er i hvert fall en risiko i det hele, da. Men vi må jo selvfølgelig, altså, alt tilsier jo at de konsernene vi har i dag er bevisst den problemstillingen, og det virker som det går en sunn debatt, nettopp for at vi står her og diskuterer disse tingene, får de på bordet, så kan man også justere inn litt da, der hvor man ser at vi kanskje ensretter litt for mye, så diskuterer vi, og så klarer man kanskje å spre det litt utover etter den diskusjonen. Ja, nei, jeg tror en viktig ting å si er at vi trenger mangfold innenfor konsernene, ikke bare fordi at hvert enkelt lokalsamfunn helt reelt er forskjellig, men også fordi vi trenger innovasjon. Hvis vi som konsern hadde sagt at det er flott hvis alle går omtrent i denne retningen, helst hit, ikke sant? Da får vi ikke det som skal ta oss videre, det som skal sikre oss de nye unge leserne, og som andre kan lære av igjen. Da. Så det tenker jeg er et viktig perspektiv også med oss. Mangfold tar oss til syvende og sist mye lengre. Og det tror jeg egentlig har vært en styrke for norske medier i alle år, hvis vi ser tilbake i tid. Tusen takk til dere. Og da skal jeg få opp igjen Helle Sjøvåg til noen helt avsluttende kommentarer. For det er jo interessant å høre da med Helle som
har forsket på innholdsmangfold i mange år. Om du gjør deg noen nye refleksjoner etter at du har hørt redaktøren og medieledernes diskusjon her? Ja, kanskje særlig to ting. Den ene er denne tanken om representasjon og hvorfor det er viktig. Hvis en tenker seg at en del av pressens samfunnsoppdrag er på en måte å gjøre folk i stand til å delta i demokratiet, så er representasjon er viktig for at folk skal føle at de på en måte er med i debatten. Og at det å se på en måte seg selv, sin egen identitet, sin egen yrke, sin egen aldersgruppe, sitt eget kjønn representert i mediene, er viktig for at folk skal føle at særlig politikk, men også samfunnsdebatten, angår de. Så hvis du ikke ser at på en måte ditt perspektiv og din identitet ivaretas i liksom, det brede medielandskapet, så kan du føle at dette ikke angår deg. Det kan føre til at folk melder seg ut av den politiske debatten, eller ut på en måte av samfunnet i seg selv. Så det kan være noe å tenke på når en lager strategier for hvordan en skal bevare mangfoldet, både tematisk og når det gjelder hva kilder en bruker. Og så tenker jeg på dette spørsmålet om medier i Norge er for like, og det er, medier i Norge er veldig like, og det er en del av på en måte homogeniteten i norsk medieinnhold kan forklares mye av journalistikken, for den har en veldig sterk på en måte profesjonsorientering. Det er mye de samme normene og idealene. Så journalistikken som fag, som tenker fag, du på det? Mm. Ja, så jeg kan tenke på hvordan en rekrutterer til reduksjonen, at faktisk de som jobber der representerer et mangfold av bakgrunner, og ikke bare utdanningsbakgrunner, men også på en måte identitetsbakgrunner. Så en del av mangfoldet starter faktisk med rekruttering, ja. Er det du inne på da? Yes. Mm. Men hva er det aller viktigste da, Helle Sjøvåg, for å ivareta dette mangfoldet videre fremover, for det er jo forskjellige ting som kan utfordre det, så ja, hva tenker du både hvis vi skal tenke på statens sin rolle som tilrettelegger i forhold til virkemidler, men også til mediene selv, hva er det viktigste som skal til for at vi også om noen år frem i tid kan stå her og si at vi fortsatt har et sterkt mediemangfold? Ja, da tenker jeg at det er tre ting som det går an å snakke om på et sånn strukturelt nivå, og det er lokalavisstrukturen, eierskap kan man snakke om, og så kan man snakke om konkurranse. For å bevare mangfold, så tror jeg at de strukturelle forutsetningene er viktige. Jeg tror det er viktig å bevare en distribuert lokalavisstruktur, sånn som vi har i Norge i dag, og passe på at det er lokale redaksjoner som kan dekke alle kommunestyrer i landet, som kan føre tilsyn med makt, der makten ligger i lokale distrikter. Og det er på en måte tre viktige grunner til at lokalavisstrukturen er viktig for mediemangfoldet. Og det første er jo selvfølgelig at lokale problemer blir synlige opp til et nasjonalt nivå. Og så er dette med tilstedeværelse. Selv om undersøkelsen viser at lokalavisene har mindre andel av undersøkende journalistikk i sine redaksjoner, så er egentlig det viktigste at det er lokale redaksjoner til stede. Det har en oppdragende og disiplinerende effekt for de som har makt i lokalmiljøet, at det er lokal presse til stede. Og så er det viktig for fordelingen av statlige ressurser, for når politikere er ute på valgkamp, så drar de til steder der de vet at de får mediedekning. Og hvis ikke det er mediedekning, så er det ikke noe vits å dra der. Når de er på en måte i valgkampmodus, så kommer de med lovnader, ressurser og penger. Og det har forskning vist for eksempel fra de amerikanske markedene, at lokale områder der som enten ikke hadde en radiostasjon, eller radiostasjonen ble lagt ned, så fikk de områdene mindre statlige ressurser enn områder som hadde lokale medier. Så det er på en måte å være med mange i mange ting som henger sammen her. Ja, det henger sammen. Så lokalavisstrukturen er kjempeviktig. Og det henger litt sånn sammen med det spørsmålet om eierskap og hva det betyr med konsentrasjon av eierskap inn i mer konsern. Det mener jeg ikke er så farlig når man har en distribuert lokalavisstruktur, sånn som man har i Norge. Og grunnen til det er at det er ingen substitutt for lokal informasjon. Det er unik informasjon som du ikke kan sentralisere eller på en måte homogenisere. Så hvis du vil ha en legitim lokal presse,
som uavhengig, så kan på en måte ikke eierne komme inn og homogenisere det innholdet for mye. Jeg er med på et sånt prosjekt i Sverige nå fra Jönköping universitet, der vi undersøker politisk meningsmangfold i alle de svenske avisene, en sånn stor dataanalyse som gjort her. Og der viser resultaten at aviser som del av konsern, faktisk gjør det bedre på politisk meningsmangfold enn andre aviser, og jo større konsernet jo bredere politisk meningsmangfold der. Så det en veldig fordel med størrelse og skala også, å ha på en måte det i ryggen som lokalavis, gitt at man har den distribuerte strukturen da. Og det siste jeg tenker på kanskje dette med konkurransemarkedet, for det forskning viser at hvis det mer enn en avis i et lokalt marked, så har det en positiv effekt på mangfoldet, og særlig på politisk dekning. Da. Så kanskje det jeg kunne tenkt meg var at det var mer lokal aviskonkurranse i Norge. At det hadde bidratt til større politisk legitimitet og ettersyn på lokalt nivå. Det var en utfordring å ta med seg videre. Tusen takk til deg, Helle Sjøvåg, og også takk til dere andre som har bidratt fra scenen her i dag, og til dere som kom og i salen, og til dere som har fulgt oss digitalt. Og hele rapporten om innholdsmangfold i norske nyhetsmedier, den nå publisert på Medietilsynets nettsider. Vi vil gjerne også benytte anledning til å takke de som har hjulpet oss med rapporten. Infomedia Norge, som har hjulpet oss med stordataanalysen, Høgskolen i Volda, som har hjulpet oss med case-studier. Det har også flere medieforskere ved BI. Og så vil jeg gjerne også si tusen takk til vårt interne team, Linda Rosenberg og Marie-Therese Lilleborge, som har jobbet mye med dette under kyndig ledelse av Rune Albertsen. Så håper at dere vil dykke mer ned i rapporten, og tusen takk for nå.